1, 2, 3. Ha det! Ja, ja. Enda en helg og jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Kanskje jeg skal ta en titt på TikTok og se hva jeg finner? Kanskje det er noe gøy der? Visste du at den lengste ziplinen i hele Europa er i Tbilisi på Skilpaddedammen? Ziplinens lengde er 1200 meter. Kanskje jeg skal ta den ziplinen og lage en video på det? Det hadde vært gøy. Men er jeg ikke litt redd for å ta den? Nei. Ok, fint. Jeg gjør det. Det kan jo bli en gøy video. Jeg lurer på om ziplinen på Postba. Og lurer om jeg kan ta den. Nei, ja, så veldig fint, ja. Da kommer jeg nok, skal vi si, tirsdag. Yes, folkens. Så jeg ringte akkurat til kompaniet som har den ziplinen oppå Kostva her i Georgia. Så jeg har fått da lov til å gå ned den. Som den lille dritten jeg er. Så det blir jo fett. Da drar vi dit på tirsdag og kjører den jækla ziplinen da. Yes, da har det blitt da tirsdag, og i dag skulle vi da dra på den jækla ziplinen. Så det blir jo da gøy. For å være helt ærlig så gruer jeg meg litt, men også gleder meg litt. Fordi jeg gruer meg litt på grunn av at det er en ganske lang zipline på rundt 1200 meter. Og hvis siste gang jeg sjekket i boken så er det ganske langt. Så ja, men jeg gleder meg litt også på grunn av at det er zipline likevel. Og ziplines er ganske gøy. Så ja. Men vi får se hvordan det går. Vi er akkurat nå på vei ut døra til å dra dit. Så vi får se hvordan det går. Vi får håpe at det går bra. Let's go! Yes, da var vi da oppe på Turtle Lake, Kostva, eller ja. Og vi skal nå prøve å lete etter hvor hulsten jækla ziplinen er. Vi har fått veivisning til at den er oppover her. Men vi vet ikke enda, så vi får se om vi i det hele tatt finner den. Let's go! Sånn ser det da ut. Utsikten er toppen av Skilpadde Lake. Da er det endelig å komme på navnet. Så jeg skal da ta ziplinen cirka ned mot parken der nede. Rundt der boligblokkene begynner. Hjelp. Men ja. Dette blir gøy. Håper jeg i hvert fall. Like for dette, folkens. Så. Husk å like for dette her, folkens. Skal vi ta et del i den her? Til det selv. Eller på den i nok mark, da. Hva er det? Kjører du andre. Sitt på meg selv nå. Ok. Klar, folkens? Jeg er redd. Oh my god.
Oi da. Damn. Jeg fikk 300 puls. Det var sjukt. Ja, det var det. En av Europas lengste sides. Europas 38-årige delje. Holy shit. Hei. Ja, så jeg tror jeg skjelver i hvert fall. Jeg hyperventilerte jo hele veien. Så det, ja. Jeg klarer ikke så vidt å gå. Men ja, det var sjukt, ja. Herregud. Men yes. Hvis du vil se mer, folkens, av dette tullet her og vlogs, sleng ned en like. Takk. Men yes, da har jeg kommet til hjem, og vi da kjørte den jækla lange zipline, en av Europas lengste zipline, på 1200 meter, så jeg håper at dere likte den videoen. For å si det sånn, det var ganske skummelt og gøy. Det var begge deler. Rart. Men ja, men hvis dere vil ha mer vlog-type videoer, gjerne sleng ned en like, gjerne kommenter hva dere vil se, så skal jeg se om jeg klarer å mekke det, fordi jeg, ja. Ja, men yes, tusen takk for at du så på, husk å slenge en liten like, del, kommenter og abonner, så ses vi i neste stream eller video. Ha det, buda!